Obliteration. Si, eller hvordan sier dere det på norsk? Obliteration. Ok. Nei, vi sier obliteration. Ja, akkurat. Ja. Dere er sånn internasjonale. Ja, vi er drit internasjonale. Det er helt jævlig. Dere skal spille konsert i Trondheim om en ukes tid. Ikke for å spre myter, men blir det mye sparing til Bart? Jeg prøver, men jeg har ekstremt dårlig skjeggevekst. Så jeg håper på å låne barten til Skrapparkar. Sånn, han har mye sånne der løsparter og sånn. Ja, det er, for jeg tenkte jo om du tok av hele skjeggene. Nei, det er ikke akseptert i Trondheim. Du må bare ha bart. Ok. Så jeg håper på å låne, men jeg prøvde å spare, seriøst, men det gikk jævlig dårlig. Så egentlig burde vi hatt med oss Kikkan, siden han er den eneste i vennegjengen som får ordentlig bart. Men han skal ikke være med, det er jævlig feil. Jeg gruer meg skikkelig. Dere har ikke vurdert å droppe hele konserten? Jo, det vi har tenkt på. Men så fikk vi spille med jævlig kule Resonaut, eller hva de kaller seg. Resonaut, nytt band fra Trondheim. Ok. Så da må vi stille opp. Ja, nei, det høres bra ut. Mm. Hva er det som egentlig driver dere til å spille konserter der 80% av publikum er full, 10% er venner, og så har du 10% som faktisk er litt interessert i musikken også? Asj, det er jævlig fett for egen del. Vi selger mye merch. Eller, vi selger jo egentlig ikke en dritt. Så det er egentlig et godt spørsmål. Det er bare fett å spille konserter. Rett og slett, vi føler at musikken funker bra live, og får en god feeling av gigsa. Rett og slett. Men det kuleste er jo studio og øving, og et ferdig produkt, en ferdig skive. Siden når man spiller en konsert, så kan det enten være jævlig bra, eller jævlig dårlig, og så er det ikke noe man kan gjøre med det. Hva som gjør en konsert bra for dere, og hva som gjør en konsert ikke fullt så bra? Hvis feelingen er riktig. Rett og slett. Og hvis publikum er bra, og det rett og slett føles bra. Det er aldri noe med sånn spillefeil, eller spille helt perfekt. Det gjør aldri en konsert for oss. Det må være liksom feelingen. Sånn som når vi spiller på Garasje nå, så syntes vi det var veldig trøtt, egentlig. Alle hadde masse ribbefett i kroppen, og vi synes også det var liksom ikke helt som å spille konsert, mens når vi hadde release-gig på Funhouse, så var det helt der. Ja, den Funhouse-giggen var veldig bra. Det var ganske morsomt. Ja, jeg var der, men jeg husker ikke det innen striff. Men den på Garage, jeg tenkte akkurat det samme som du, for jeg var jo der også, og Klinke Edru, og jeg synes at det var noe dødt over publikum egentlig. Mm. Og tenkte stusset litt på det, for musikken deres er jo jævlig fengende, så har jo masse sånne skikkelig bra partier, ja. Så det var litt mainstream publikum som var der. Ja, det var noen andre band som spiller før dere. Dødpop. Ja. Det var interessant. Han var jævlig kul, han som rappet for dem. Men ikke kul på scenen, men kul menneske. Jeg likte ikke det helt, men det var en fin gjeng. Ja. Ja, men det var faktisk kult å gjøre noe nytt også, for dere se. Altså, vi må jo stille opp når nye plateselskapet vårt arrangerer sånne greier. Ja. Så for å få litt goodwill. Men ser dere på noe sånt som en øvelse, bare en vanlig øving da? Nei, vi håper på det. Gjer dere alt allikevel? Vi gir alt. Vi prøvde i hvert fall. Ja. Vi ga jo alt, men det føles ikke riktig for det. Ja. Eller, nå er det vi som klarer det, sånn alle synes det var en dritfett gig. Vi har bare fått bra respons, egentlig. Og Jonas på Garage ble litt irritert når vi sa det. Men vi gir alt, alltid, når det er konsert. Konsert er ikke øving, sånn er det bare. Jeg snakket med han fra Behemoth, Nergård, og han sa det samme, at han hadde vært på konsert, gjort en konsert i Meksiko, der publikum bare sto, og han hadde hørt om Meksiko, at det var liksom over the top. Ja, det har jeg hørt. Men der var publikum, de liksom sto, og han skjønte ingenting. Og så når han kom hjem da, og fikk sjekket alle liksom, responsen fra folk som sendte meldinger, så var det det beste jeg har vært med på. Sånn at han skjønte fremdeles ingenting, men så begynte han å tenke at det er fordi at musikken deres er ganske teknisk, og det er så sjelden kanskje de får mulighet til å se et band som de virkelig, virkelig, virkelig liker. Mm. Derfor så konsentrerte seg om å få dem 100%, du vet aldri. Det er så jævlig, men sånn tror jeg ikke det var på Garage. Det var ikke på Garage. Når dere spiller, hvor full er dere da? Moderat. Moderat, ja. Det går litt opp og ned, kommer an på situasjonen. Sånn som den Deathfest-giggen, så kan vi tillate oss å være litt fulle, sånn det er liksom med kamerater, og det er litt mer rølp. Ja, det er litt mer rølp, liksom. Mens når vi skal spille på Bylarm, når vi skal spille på Øya, og så videre, da blir det, må være litt mer seriøse. Men vi liker å liksom ta bare et par pils først for å få godstemninga. Drikker man for mye, så spiller vi jævlig slå. Ja. Og jeg har glemt tekster. Særlig nå som jeg spiller gitar samtidig, klar? Da kan jeg glemme tekster. Hva du gjør da?
Det må jo gjøre det. Men jeg føler ikke at jeg har full kontroll hvis jeg har drukket 12 pils for grin, så maks 4 eller noe. Ja. Men kommer det folk etterpå der og sier, du, den tekstlinja der, den... Det bryr ikke folk seg. Nei, folk pleier ikke å finne ut av det, men jeg gjorde det på... Vi spilte Sadistic Necroabortion på Garage, så telte Christian opp så jævlig for fort. Og det er et bæsjevanskelig riff med... hvor vokalen skal ligge over i slutten av låta, og da måtte jeg bare bare kødde, og det merket gutta i Execration da, og de kom og kjeftet gammel, de bare gikk den litt for fort for meg, kanskje, Sindre? Da sa de at det var skikkelig bæsjedårlig papir, da. Nei, de digga jo konserten, men de sa, den gikk vel litt fort for deg. Dere ga ut forrige år første albumet deres via Tyrant, og så fikk jo det OK kritikk til det, så, og bra kritikk, som jeg har fått med meg. Hvorfor ble det ikke Peaceville som, eller Tyrant som ga ut det andre? Tyrant Syndicate er lagt ned. Dagsdato har vært det i over et år, selv om folk flest vet ikke. Nei, men var ikke det Peaceville, liksom, på en måte, selv om Tyrant var Peaceville, Tyrant var Peaceville, ja, bortsett fra navnet, og at det var ikke Paul i Peaceville som fant banden. Men all dealinga var med Paul i Peaceville. Men det var ikke han som valgte å legge ned Tyrant Syndicate, det er sjefen over, Snapper, som valgte å ta ned, simply fordi... Tjener ikke nok spenn, i det hele tatt. Det er, selv om de gikk rundt og sånt, så var det liksom ikke nok penger. Det var kjipt, men vi overlevde. Ja, dere er jo ute på et nå, du kan til og med få det ut et fysisk format. Ja. Nå kan du vel dele med den om angående ny skive, eller den første skiva, mener jeg. Noe som, ja, du ser tilbake på den, som du synes var bra. Den er jo bra, men vi er, vi, når vi hører på nå, så merker vi at vi ikke var så bevisste på lydbildet, og... Helt hva vi ville. Vi var jo i verdens kuleste studio med verdens kuleste lydtekniker, Lars Klokkerhaug, som dessverre døde av kreft for et par uker siden. Eller måneder siden. Det var ekstremt trist, og han har gjort mye bra skiver, blant annet Dark Zone og Enslaved og mye annet. Og noe litt kjipe ting, men han gir alltid 100%. Da. Så det var vi som ikke var bevisst nok, og pluss skiva er standard. Bortsett fra de låtene vi spiller mye live, og sånn, de to siste låtene og første låta, likevis, den er litt, de er spennstige, men resten er ganske standardisert. Men altså, det er naturlig, det er første skiva deres, en gang, en plass må man begynne, og det er veldig få svar. Vi var veldig stolt av den der og da, men jeg liker den fortsatt, ja, men lyden er ikke så rå som det burde vært, og det er vår skyld.